Hei, og velkommen til en ny Golflicious video. Den her. Kuleste Golflicious video. Ja, jeg vil si den kuleste Hittil. Til nå. Vi her på Nordhaug, Topgolf har ordnet litt her. Vi skal da ha en hole-in-one challenge. Du ser, vi har baller her. Vi har et nydelig hull. Hull 4 her på Nordhaug. Og vi skal da prøve å få hole-in-one, rett og slett. Ja. Vi ute grytidlig på grinden, og konseptet jo det, kanskje det kuleste vi har gjort hittil på kanalen, så vi håper å innfri med bra nok nivå. Innspill. Ja. Ja. Sånn at det blir bra, hvis ikke vi får hold i one, i hvert fall være nærme. Vi får hold i one, ja. Så ja. Ja, jeg med på den. Ja. Er det noe annet? Jo, gjerne sjekke oss ut også på andre sosiale medier. TikTok vi på, nesten 4000 følgere der. Instagram, nesten 1000, det kult. Og vi hadde 444 følgere nå på YouTube. Så det jo helt, helt sykt. Tusen takk til alle som har gjort det. Så må dere, om dere ikke har gjort det nå, ta og trykk på abonner-knappen. Vi ser at det bare 40% av dere som abonnerer, så hele 60% som ser på videoen våre abonnerer ikke. Så bare ta og abonner. Gjør det for oss. Hvis ikke du gjør det for oss, så gjør det for Victor Hovland. Skal vi bare få den i måneden sette i gang, eller? Ja, la oss sette i gang. Let's go. Let's go. Ok, nå setter vi i gang. Hullet cirka 90 meter. Så det skal være mulig å være nærme, i hvert fall, Aron. Kan vi ikke se det første slaget ditt nå med en gang, da? Vi kan se. Gå, kanskje? Oh my god, det faen ikke langt unna, vet du. Da vi i gang. Du inne på noe? Jeg inne på noe. Åh! Oi! Åh! Det så... Dunk. Ok, bitte nå. Aronsen tur. Jeg har på følelsen at det sitter nå, altså, egentlig. Ja. Jeg har god følelse. Du hadde noen gode forsøk. Ja. Som er, men det på venstre siden der, så jeg prøver å... Ja, det har perfekt sleng. Jeg vet. Faen. Ekstremt. Bommer til og med på divoten din, hæ? Ja. Wow. Ok. Ok. Litt lang bare. Jeg klarer ikke det her engang. Ekstremt. Hæ? Jeg må gå. Kort. Faen, ass. Jeg slår litt dypt, ass, Arve. Nå begynner det nærmere. Venstre. Jeg tror det lengden. Det lengden, Arve. Fy faen, altså. Den da?
Den da. Å fy! Jeg trodde vi hadde den der, altså. Ja, det var klangtende i hvert fall. Nei. Jakob! Oh my god. Tenk at du var så nær. Ok, Arve igjen på han på runde sitt andre bytte, andre skift. Spin like crazy. Denne. Oi! Den sjekka. Uff. Den er close. Hva er det som mangler der, Arve? Det er egentlig litt retninga. Jeg har ikke helt vært på distansen her eller noe, men... Der. Lander pin high. Æsj. Hva gjorde du nå? Bytta tilbake til 52 grader. Pitch funka ikke. Og så ønsker vi å... Flott, her er det et. Vise at man fikser opp etter seg selv. Vi er jo så heldige som får lov til å gjøre det her, så da må vi rydde opp etter oss selv. Så da tar vi jo divots og alt på green og på T-box. Du var dritnærme. Ja. Wow. Jeg ønsker egentlig bare å... Bare grinde på. Si... Jeg går tilbake. For at vi får lov til å gjøre det her, og så... Ja, du har. Fikser vi opp etter oss selv så bra vi kan. Wow, ass. Gir ikke en like på denne videoen her. Vi grinder, står opp tidlig. Shit, ass. Håper det. Ok, Arve, er du klar? Let's go! Jo, som jeg har sagt, like, subscribe, del. Del til venner og familie. For det her, det blir en syk video, tror jeg. Vi fortsetter. We move. Jeg fikk den ikke med. Da! Jeg tror kanskje den er bak. Jeg tror ikke det gjør noe, egentlig. Hva ser du? Rett ved siden, da. Adda! Nei. Nei, sa du. Er det kutt? Er det... Kødder du meg nå, eller? Herregud, den trodde jeg skulle... Hvor nærme er den? Kom! Er du kødder med meg? Ai.
Åh, ok. Kom. Ah. Der. I hullet. Oh my god! Er du kødden da nå da? 3-4 har jeg. Jeg har 4. Ekstremt nærme. Det er 2 fot! Åh, kom igjen nå. Kan du ikke komme nærmere nå, ikke sant? Møkkas, gå inn da. Gå inn da. Å, fytti! Jeg zoomer ikke inn. Eller, jeg springer meg den så dårlig for meg. Wow! Jeg var nærme, ass. Hæ? Ja. Wow, jeg var nærme, Jakob. Ah. Ok, Arve. Svente store ting av han nå. Litt lang! Hva på deg, bror? Jeg har vært alt for nærme. Det er sånn konsentrert. Gå inn da. Åh! Så nærme oss. Wow. Ja, lang. Nå må du steppe opp! Steppe opp! Helvete, ass, Jakob. Hæ? Dette er ikke bra nok. Så få baller der på grint, så få baller der nærme. Okay. Tok han kritikken, da? Nei, nærme. Er lang. Han er ikke innenfor 3-4 meter. Og han er med i Golfdishes. Send inn søknad på golfdishes@gmail.no eller kom, eller du sikker. Det kommer på skjermen, ja, gmail.com for søknad, for dette er fryktelig å se på. Jeg kan ikke være på lag med en sånn. Du skal ikke ta plassen hans, Jakob? Kanskje. Lik denne videoen her, hvis du hadde gjort det bedre enn Christian her. For dette her er ikke noe å skryte av, ass. Ja, han skal sikte på... Ja, nei, det var... Og land i hullet, da. Gå i. Wow! Det er nærme, ass. Så der fortjener vi. Gå. Jeg tror ikke vi rekker mer. Ja. Bare kjøre på. Nei, ikke sitt. Gå. Gå! Jeg rekker ikke så mange flere. Altså, kan dere se hvor vanskelig det her er? At det er... Hvor nærme man kan være, og vi har slått sikt... Jeg vet ikke hvor mange vi har slått det. 500 baller kanskje er helt sikt. Siste 20, make it count. Ok. Der, da. Fin retning. Kom igjen. Faen.
Siste ball, det gikk dessverre ikke i dag, men eller det kommer til å gå nå. Jeg må avslutte på en bra nærme. En liten nærme i hvert fall. Siste ball. Kom igjen nå. Det var Hole in One Challenge. Dette her kommer vi til å gjøre igjen. Vi var nærme i dag. Utrolig nærme i dag. Men det gikk seg ikke. Det ville ikke, vil ikke gå. Men ja, vi ga noen gode forsøk, synes jeg. Ja, jeg er enig. Mm. Du hadde en periode der hvor du var veldig nærme. Alldeles nærme. Ja, rullet litt forbi og litt sånt. Men håper du har likt videoen. Ta og like, subscribe hvis dere liker litt sånne challenger. Del videre til venner og familie. Og så ses vi neste gang, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Ha det.